Da har jeg jobbet en måned i Obos, og jeg skal ta og vise dere hvordan det er å jobbe her. God morgen! Jeg trives utrolig godt i kommunikasjonsavdelingen. Jeg har fått meg et stilig adgangskort. Jeg har min egen kontorplass med egen PC. I tillegg er det utrolig bra at det er en såpass fleksibel jobb, så jeg kan kombinere det med fotballen. Og jeg er utrolig takknemlig og heldig som har fått denne muligheten. Ikke bare det å ha en jobb å gå til, men også få relevant arbeidserfaring innenfor noe som jeg kan tenke meg å jobbe med når jeg er ferdig som fotballspiller. De er utrolig flinke her til å ta meg med på møter, gi meg relevante arbeidsoppgaver. Jeg har masse å gjøre, og det er en veldig fin jobb.